Kom her nå straks inn på den siste svingen med nummer 5 Ingprins. 5 Ingprins fulgt av nummer 6 Sander Solo her rundt den siste svingen. 4 Hjortefot følger nærmest på innsiden der. 7 Lille Nure. Stykket ned til nummer 9 Stjernedag som er med som femte her ved utgangen av den siste svingen. Så kommer de side om side. Nummer 5 Ingprins, 6 Sander Solo. Det er 5 Ingprins, 6 Sander Solo. Der bak 7 Lille Nure som prøver seg. 5 Ingprins, Sander Solo. Lille Nure kommer lengst ut, så galopperer så vidt 6 Sander Solo. 7 Lille Nure er den som har fart midt i banen her, men innvendig så er det høytomt med det. Nummer 5 Ingprins, 5 Ingprins foran 7 Lille Nure, så 4 Hjortefot.